Hva er det for noe? Du høres felt ut. Ja, jeg hoster og er forkjølet rart. Å, stakkars deg. Hold deg varm og ta det med ro, Ski. Jeg skal prøve. Tonje, er det sikkert at det er greit at jeg drar på fisketur med Ted? Klart det er greit, Bobby. Jeg synes dere fortjener en tur som far og sønn. Vi får bare håpe at været holder seg like fint. Jeg trenger nok poltus til turen. Hva skal Tonje gjøre uten en politibil, Bobby? Hvis jeg må ha sted i full fart, så kan apa kjøre meg på spark. Og Ski er jo alltid her og kan plukke opp alle nødanrop. Og så har jeg jo selvfølgelig Timba. Så jeg tror nok vi skal overleve en dag uten deg, Bobby. Du har jobbet i opplæringstiden din, Ted. En dag med faren din vil bare gjøre deg godt. Jeg liker ikke å overlate deg til deg selv, Tina. Ikke tenk på det, Ted. Bare dra og kos dere. Jeg liker å være ut ved havet. Ja, jeg liker å være ut ved sjøen. Ha det! God tur! Tonje! Uff da, du høres ikke helt bra ut, Ski. Det er trafikkork, Morten. Trafikk hva, Ski? Trafikkork! Ikke snakk mer, Ski. Jeg skal ringe til sykehuset. Tina, dette er Tonje. Kan du komme bort og ta en titt på Ski? Jeg tror ikke hun er helt frisk.